Du hører på Sikre kilder i Venstre. Med Sveinung, Ingvild og Kristin. Hei, du lytter til Sikre kilder i Venstre. Jeg heter Sveinung. Og jeg heter Kristin. Og vi har jo også en poddeltaker som heter Ingvild. Hun er rett utenfor døra her. Men hun driver og gjør intervju i samband med NSM-skandalen. Hva er greia egentlig? Sjefen for Nasjonal Sikkerhetsmyndighet har gått av fordi de har gjort en eller annen ulovlig anskaffelse, er det riktig? Ja, det er jo breaking nå, men så vidt jeg har klart å lese meg til i høy hast, så har altså da, som du sier, NSM har da tatt opp et eller annet lån for egen maskin. Åja, et lån? Ja, for 200 millioner kroner. Og det er jo selvfølgelig ikke sånn at underliggende etater i staten bare kan låne masse penger som de vil og investere. Du må jo ha pengene bevilget fra Stortinget. Så da har rett og slett sjefen... Så de har lagt liksom et lite sånn sidebudsjett som de holder litt på med selv? Det kan virke sånn. Så da har sjefen NSM gått av. Det som virker litt rart er at det liksom er noen påstander om at dette har liksom justisdepartementet visst om. Og hvis de har visst om dette her er litt stilltidende samtykket at en tar opp liksom ulovlige lån, så har jo saken en litt annen politisk valør da. Selvfølgelig. Og dette må jo selvfølgelig justispolitisk talskvinne Ingvild Torsvik. Det må hun uttale seg om. Ja. Også hvorfor venter vi ikke med å spille en podd, spør du kanskje, lytter, og svarer rett og slett at nå er det så travelt i førjulsstria, og vi må gå snart på andre møter og ting. Så jeg og Kristin, vi begynner bare. Så får vi se om Ingvild finner tid til oss i løpet av sine mange viktige oppdrag. Jeg tipper hun kommer inn bare bra sin dør og hvert øyeblikk. Hun gjør nok det. Men dette illustrerer jo at det skjer mye for tida. Hva skjer med deg, Kristin? Nei, altså, jeg er på jobb. Vi har jo, det var møte i finansutvalget i bystyret i går, som har kommet med en innstilling på budsjettet for 2024, som skal vedtas i bystyret onsdag 13. Så da skal byen få et budsjett, og det er jo en del jobb i forbindelse med det. Så det er det jeg holder på med. Bra. Hva med deg selv? Nei, altså det høres ut som det vi driver med her egentlig. Prøver å lande ting før jul, budsjett og så videre. Regjeringen har landet budsjett med SV nå. Skal vi straks komme tilbake til, for det har jeg litt kommentarer til. Ja, bra. Vi driver med ting vi andre også. For eksempel, så sitter vi jo og forhandler og diskuterer i finanskomiteen det som handler om grunnrenteskatteregime for vindkraft. Altså, er det noe man ikke skal ha grunnrenteskatt på i dette landet? Nei, det er jo det mange næringsdrivende begynner å frykte da. Så det er et kurantspørsmål. Vi innførte som kjent grunnrenteskatt på havbruk med flertallskonstellasjon regjeringen, Venstre og Pasientfokus, som har flertall med ei stemme på Stortinget. Ja. Nå er vi jo flere rundt bordet, for det regjeringen til sin fortjeneste har jo tatt en litt sånn åpen tilnærming til dette her. De vil ha grunnrenteskatt på landvind, men skjønner jo at skal det stå seg over tid, så bør du jo ha forankring på begge sider av midtstreken. Så det diskuterer vi rett og slett fortsatt i finanskomiteen. Mer enn det kan ikke jeg si, for det er børssensitivt. Ja, så litt det er sånn som ulike statsminister, gemaler og sånt neppe bør investere i aksjer i, mens den diskuterer det på Stortinget. Riktig. Det er altså det er sagt. Bare lite tips der altså. Lite tips til aspirerende folk som vil i posisjon. Men vi diskuterer i hvert fall det da. Så det er jo spennende. Ellers, siden sist, så kan jeg jo si at jeg har blitt regjeringen og nestleder... Har du blitt regjeringen? Nei, nei. Jeg må fullføre. Jeg har blitt regjeringen og nestleder Tonje Brenna sin fremste forsvarer i offentligheten. Hva foregår her? Vi har en spalt i denne podcasten som heter «Nå må regjeringen snart slutte å være totalt ubrukelig». Og så har du blitt den fremste forsvarer av regjeringen. Ja, og det er jo fordi at alle andre har jo ment at Tonje Brenna er totalt ubrukelig, men jeg mener det motsatte. Ok. Jeg mener alle andre er totalt ubrukelige. I hvilken forbindelse? I saken som er som følger. Arbeiderpartiets nestleder ble intervjuet i Vårt Land forrige veke. Og så ble jeg spurt om disse voksende matkøene. Og så sa hun noe sånt som at, jeg har ikke sett at det er rett foran meg, men det hun sa var liksom, ja, det er mange som står i matkø for det de trenger det. Og så er det noen som står der for det de kanskje vil bruke penger på andre ting enn mat. Og det skapte jo en storm på sosiale medier. Folk klikker i vinkel på sånne mener. Hun skjønner ingenting av fattigdom. Dette er Marie Antoinette som ber folket spise kake i stedet for brød. Og du har liksom Mimir Kristiansson og Olaug Bollestad og Sylvi Listhaug og hele gjengen i harnisk. Og så er dette viser liksom at Arbeiderpartiet og regjeringen forstår ingenting av fattigdomskrisen Norge er inne i.
Men jeg valgte på sosiale medier og i tradisjonelle medier å ta Tonje Brenna i forsvar. Og det mener jeg fordi det jeg tror hun mente, jeg faktisk ganske sikker på det, det ikke at folk ikke trenger å liksom stå i matkø. Etter det hun mente var at det ikke gitt at alle som står i matkø er liksom på sultens rand og ikke har penger til å kjøpe mat, men kanskje skal de kanskje prioritere noen av de få pengene de har til å kjøpe julegaver til ungene sine, eller til å betale et månedskort på bussen. Eller så alle har på en måte tolket dem i verste mening? Alle har tolket dem i aller verste mening, og det mener jeg at det er ikke grunnlag for det. Jeg tror ikke hun mener det de tror hun mener, og det har hun jo også bekreftet i offentligheten selvfølgelig. Så det der mener jeg et eksempel på at du ødelegger debatter, altså du ødelegger liksom ordskiftet, du skal tolke hverandre i aller verste mening ut fra en ekstremt hardt vinklet sak med et litt sånn lausrevet sitat i vårt land. Altså, det er sånn så da synes jeg at da må en også ta regjeringen i forsvar, rett og slett. Altså, det er så standhaftig av deg altså. Det er jo snart jul. Ja, det er sant. Man må være litt røyse med hverandre. Ja, det er liksom noe med at jeg har nok av ting å kritisere regjeringen for, men det der, ja, det blir for billig da. Ja, men hallo, apropos jul, nå, og ting jeg har gjort siden sist, for så vidt. Jeg har jo vært på julebord, Rådhusets julebord, som jeg snakket litt om i forrige podcast, at jeg fortalte litt om hvordan det går for seg med polonesen, og middagen, og liksom alle disse tradisjonene, og narspillet ikke minst, som finansavdelingen har ansvar for. Det var veldig bra narspill. Jeg føler at vi leverte det fra startblokk og i vår nye posisjon. Men jeg leste i Nettavisen i dag, ble gjort oppmerksom på en sak som handlet om julebord. Som egentlig er en sånn sak der det er noen sånn advokat som er ute og sier at bedrifter og sånn bør ha nedskrevne regler for hvordan man, liksom, hva man kan og ikke kan gjøre på julebord. Det er en slags sånn det er liksom hans anbefalinger da. Men overskriften på saken er sånn, ble sagt opp fordi han brukte 4000 kroner på alkohol. Så handler saken da om en eller annen teamleder i en eller annen bedrift som har vært på julebord og kjøpt sprit og jeg vet ikke hva type alkohol det er, men i hvert fall alkohol på bedriftens regning for sånn 4000 kroner. Som ikke var i tråd med reglene på jobben hans, og derfor så skulle han liksom bli sagt opp. Her er poenget mitt. Nettavisen, vi hadde jo litt mediekritikk i forrige podd. Ja. Her er min kritikk av Nettavisen. Så overskriften er, brukte 4000 kroner på alkohol, ble sagt opp. Så står det i artikkelen, i tillegg til å bruke 4000 kroner på alkohol, så hadde denne fyren da seksuelle tilnærminger mot to nyansatte 18-åringer. Å nei. Hvorav en av dem var så full at hun var ute av stand til å ta vare på seg selv. Tror ikke. Problemet er at han kjøpte liksom noen dyre flasker med rødvin på bedriftens regning her. Oi. Hæ? Ja, det tror ikke jeg heller. Men det er ikke like lett å liksom rase mot dette her. Nei, men jeg raser mot Nettavisen, fordi det er en utrolig misvisende overskrift. Ja, men det jeg sier, det er sikkert derfor det er vinklet sånn da. For det er ikke enklere for folk til å rase mot at en eller annen urimelig har blitt sagt opp for at han bare har kjøpt litt øl, enn at noen har gjort noe som de fleste er enige om at det bør ikke du gjøre. Ja, enig. Ok, ja, det var I digress. Men da får lov til å legge til at det å kjøpe alkohol på bedriftens regning og mediehusets regning for så vidt, det er jo ikke noe nytt. Og da vil jeg komme med en bokanbefaling. Ok. Ja, fordi jeg har lest ferdig for litt siden. Egentlig er en ganske gammel bok da. Den er verdt å lese for deg som er interessert. Og det er boka som heter En god story, som er biografien om Kåre Valebrokk. Oi! Ja, tidligere redaktør i TV 2 og Dagens Næringsliv, som medielegende, død nå. Og den er skrevet av Frank Rossavik. Veldig god biografi. Grunnen til at jeg kom på det nå var at da han var redaktør i DN, Dagens Næringsliv, så var han var ekstremt god på å liksom skape samhold på jobb og et team, ikke sant? Og en av måtene han har gjort det på, det var at hver fredag så var det fredagspils for alle ansatte i DN på en sånn bar ned på Aker Brygge, for det var der DN hadde lokale da. Og da var det jo DN dekket alle utgifter, fri bar, kjør på, og det var jo kjempesuksess, selvfølgelig. Og så var det en gang der det hadde hatt dette her da, en fredag. Og så hadde jo nyhetssjefen, som var liksom øverste ansvarlige der, da, hadde lagt kort i banen, og det var fullt kjør.
Og på mandagen så kom han opp på kontoret til redaktør Valebok med kvitteringer fra dette fredagspilslaget. Lang kvittering, og så skulle han ha pengene tilbake da. Og Kåre Vålebrok så gjennom kvitteringer, og det var jo øl, og det var konjak, og det var det ene og det andre. Og så var det et karbonadesmørbrød, og så var det noe vin. Så det var jo masse. Og Kåre Vålebrok så på den, og så så han på nyhetssjefen, og så sa han, ja, det får være greit, men var det noe nødvendig med all den maten? Åh, det er kutt. Det er en sånn klassisk Kåre Vålebrok-anekdote. Det er mer der det kommer fra, for å si det sånn. Kanskje jeg skal lese denne julen. Jeg er liksom på leiding etter hva jeg skal lese denne julen. Ja, da vil jeg lese den. Ja, det skal jeg. Veldig en god story. En god story. En annen god story som jeg synes vi må nevne når vi først er på ting som har skjedd siden sist, det er noe vi ikke nevnte sist, og det burde vi kanskje gjort. For vi har også snakket mye om dette omvalget i Moss. Ja. Til fylkesting i Østfold. Der både Venstre og andre partier har gjort en heroisk innsats med å få folk til å gå og stemme til fylkestingsvalget en gang til, midt i november. Uten at folk helt skjønte hvorfor de skulle det. Det gikk jo sånn passe. Valgoppslutning på 30%, tror jeg. Jeg minner meg, det var nesten mer enn jeg trodde de skulle få til, så det noe. Og Industri- og Næringspartiet, som grunnen til at det var omvalg, de gikk jo da fra 1 til 2 representanter i fylkestinget. Så det er jo imponerende, egentlig. Ja, men der har jeg et spørsmål. Fordi når man snakket om dette tidligere på podcaster, så har det vært sånn, Industri- og Næringspartiet etter valget, selv om det ble kjent ugyldig, så har jo de brutt på en måte valgløftet sitt hva gjelder samarbeid og sånn, og begynt å samarbeide med masse folk som de hadde garantert at de ikke skulle samarbeide med. Sånn sett et litt dårlig utgangspunkt, fordi ville jeg tenkt for et omvalg, sant? Altså, du går til valg på at du allerede har brutt løftet ditt. Så hvordan får de liksom økt oppslutning? Nei, altså, så vidt jeg har skjønt, så var greia at etter valget så signaliserte INP at de kunne samarbeide med liksom rød-grønn side i fylkestinget, og så var det omvalg, og da gikk INP fra 1 til 2 mandat, og det ene mandatet det tok de fra Høyre faktisk, så da gikk INP det 2 mandater, og så spørsmålet, hva gjør dere nå? Nå er jo fortsatt på vippen, og da bestemmer INP seg for at vi vil samarbeide med borgerlig side. Ok. Ja. Men det viser seg at det er jo det ene INP-fylkestingsmedlemmer helt uenig i. Så nå har vedkommende meldt seg ut av INP og meldt seg inn i Senterpartiet, som vedkommende kom fra i utgangspunktet, faktisk. Så nå blir det rød-grønt i fylkestinget likevel. Altså, for et kaos! Og det er ikke bare der det er kaos. Okay. Fordi i Trøndelag fylkesting, der har du da en situasjon der du har hatt et sånn valgteknisk samarbeid som har gitt borgerlig styre i Trøndelag Fylkesting for første gang på sikkert 20 år, med fylkesordfører fra Senterpartiet, som borgerlig i Trøndelag. Ok. Ja, ja det skal det er vanskelig å henge med. Ja, dette er jo som Ola Borten Moe Senterpartiet da. Så okay. De er mildt sagt borgerlige. Men en av de som var i dette valgtekniske samarbeidet som sikret borgerlig styre i Trøndelag, det var jo INP. Men det hadde jo ingenting å si for budsjettsamarbeidet. Så nå har INP støttet de rødgrønne partiene sitt budsjett i fylkestinget i Trøndelag. Så det betyr at nå har du et borgerlig liksom, posisjon i Trøndelag fylkesting som styrer på et rødgrønt budsjett. Yes. Men hallo, mens vi er på sandarene lokalpolitiske ting. Har du sett den der saken om 17. mai-komiteen i Stavanger? Hadde det noe med flosshatter? Ja, ja, helt riktig. Jeg så overskriften. Ja. Altså, det der er noe av det sykeste jeg har blitt klar over i mitt liv. Ok, forhør. Altså, greia er at i Stavanger kommune, så sant, alle kommuner har sånn 17. mai-komiteer og alt det der, ja. Tip-top. Men i Stavanger kommune så har de hatt tradisjon for at de mannlige medlemmene av 17. mai-komiteen får et antrekk av kommunen. Altså, kommunen kjøper sånn sjakett og flosshatt og full pakke til dem. Hæ, det er jo kjempedyrt. Ja, at det er dyrt, ja. Og så, liksom, Og de kjøper det til medlemmene av 17. mai-komiteen. De mannlige medlemmene, riktig nok. Kvinner må på en måte, du må ha din egen bunad, sant? Ja, ja. Men, og så er det jo nå da opposisjonen har foreslått å kutte dette i budsjettet, fordi at dette her er jo finansiert over kommunebudsjettet. Altså, hadde det ikke vært helt sykt hvis du... Nei, men, tenk hvis dressene dine ble finansiert over statsbudsjettet. Det hadde vært helt psykedelisk.
Og så jo selvfølgelig Høyre I Stavanger I harnisk over at de foreslår dette. Ja, nei, nå må folk få lov å gå med flosshatt på 17. mai. Dette kan gå for å være kommunalt finansiert. Altså av alle ting som, altså Høyre pleier å være litt sånn opptatt av at kommunen skal ikke drive med så mye utover sine kjerneoppgaver for å redusere på en måte den økonomiske belastningen på befolkningen. Men det her skal de fatte om jeg tar kampen for. Ja til liksom gratis smoking til mennene I 17. mai-komiteen. What the hell? Hva I all verden? Ikke dette helt merkelig? Og så det sånn, jeg bare tror ikke at folk har visst at dette har fantes som kommunal ordning. Altså, det jo meget spesielt. Nå ble jeg veldig nysgjerrig på hva som sitsen I Bergen. For at I Bergen så den 17. mai-komiteen, som jo kanskje den mest prestigefylte I landet, I hvert fall ifølge de som sitter der selv. Ja, det sier Bergen om alt som de sier. Jo da, jeg ser det. Men det det rift om, for å si det sånn. Og de går med flosshatter og sjakett og sånn meterlange sløyfe. Stort sett, det mye menn, men også noen dame. Men hvem som betaler for det de går med, det har jeg aldri tenkt over. Nei. Så det med en sjekk ut. Og det sikkert, helt sikkert kommunebudsjettet. Altså, jeg bare synes dette. Her du da en høyremann, tidligere medlem av komiteen, som sier, flosshatten en tradisjonell del av 17. mai. Feringen. Det må du gjerne mene, men folk kan jo fader meg betale for det selv. Hva dette? Og så sier da Dag Mossige, som gruppeleder for Stavanger Arbeiderparti, Vi synes at sjakett og flosshatt betalt av skattebetalerne ikke hører hjemme I 2023. Men, no shit! Men ikke meg, men har ikke Dag Mossige og Stavanger Arbeiderparti satt og forvalte det budsjettet I 4 år nå? Jo, men nå trenger... De har sikkert vært ledere, hatt lederen hos meg I kommentaren. Neida. Men altså, her jeg 100% på lag med Stavanger Arbeiderparti. Få det bort. Litt usikker på hvor Stavanger Venstre står I den saken, men vi tar sjansen på å si at vi synes at den ikke skal betale for flosshatten til medlemmer av 17. mai-komiteen. Ja, absolutt. Ja, for øvrig kan jeg heller anbefale måten jeg har 17. mai-komitee på I mindre kommuner, for eksempel der jeg opprinnelig kommer fra. Da det gjerne sånn at alle som født I et visst årstall, for eksempel de som født I 1971, de utgjør medlemmerne I 17. mai-komiteen. Og så bytter du på det. Det sant? Ja. Alle I kommunen? Ja, de som kan. Så det basically sånn videregående reunion, ja, holdt jeg på å si. Ja, litt sånn. Det utrolig gøy. Yes. Da var vi ferdig med lokalpolitikk, tror jeg. Kanskje? Ja. Ja. Vi kan gå til det som har vært den store saken på Stortinget dine veker, I hvert fall I mi vær, da. Mm. Og det enighet om statsbudsjettet. Ja. Ja. Vi snakket jo om sist podd at alle frister var gått for lenge siden, og den skulle straks veta budsjett, men ingen ante hvordan det skulle se ut. Det fikk vi klarhet I søndag, altså dagen før Stortingsliv veta statsbudsjett. Da kom SV, Arbeiderpartiet og Senterpartiet fram med enigheten sin, og den ble lagt I bordet som et løst forslag, som det heter, på mandagen. Det ble senere også bare kjem over bordet som ikke har vært gjenstand for behandling I kommitté, og så ble det senere vedtatt. Jeg skal ikke kritisere så masse prosessen I dette her. Jeg tror alle skjønner at det problematisk at ting sklir ut, men det forstått ikke så veldig nytt. Men det som jo var den store snakkisen da, med god grunn på søndagen, det var at I dette budsjettforliket så det jo sånn en tabell der det står vi skal bevilge så og så masse penger til skogvern, og så masse ekstra penger til billig SFO og så videre. Og så det jo slik at alle rutinerte journalister og opposisjonspolitikere, vi driter I det. Det sånn, vi hopper rett ned til nederst råd, som Hvor skal du kutte? Inndekning. Yes. Yes. Hvor henter dere disse pengene fra? Og der var det sånn, liksom krimskrams, som veldig små summer her og der. Og så var det en svær sum på 9 milliarder kroner, som var det som dekket inn I praksis hele enigheten. 9 milliarder? 9 milliarder kroner. Men det jo, fader meg, ingen steder I statsbudsjettet du bare kan kutte 9 milliarder? I hvert fall ingen steder I statsbudsjettet som vi vet om. Ok. Men så kom det, vet du. For der sto det. Hva mener du? Det veldig interessant. For da sto det I tabellen NFD, altså Nærings- og Fiskeridepartementet sitt budsjett, og så stod det en kapittel og post, og så stod det uspesifisert. Uspesifisert rammekutt på NFD på 9 milliarder? Nei, det var ikke et rammekutt som betyr at du drar ned alt, men det var liksom, det var en post da, men det stod ikke hva det var, og der skulle du ta ned 9 milliarder. Så det var jo hva I all verden dette for noe. Men det jeg da fort fant ut av, det her var, det var penger som var satt av I mai 2020 for å dekke inn mulige tap som følger av covid-pandemien, I eksportfinansordninger. Det en sånn statlig ordning for å støtte opp om bedrifter. Da. Og den gangen da, så var det jo krise I særlig oljemarkedet, ikke sant? Så han var livredd for å gå på store tap innenfor særlig offshore-relatert virksomhet, så han satt av
10 milliarder i tilfelle det ble store taper. Eller rett og slett Iselin Nybø satte av de pengene som næringsminister. Disse Nybø-pengene, som jeg velger å kalle det, de har da stått på konto siden 2020, jeg tror alle har glemt det, før de plutselig fant ut noe i helga at «Hei, her står det litt penger». Og da har da, det gått en e-post for Finanskomiteens leder lørdag kveld klokka 20.32, tror jeg det var, med spørsmål til departementet om sånn, har det blitt gjort noen nye beregninger på risikoprofilen i denne porteføljen? Er det behov for denne tapsavsetningen? Og han får svar klokka 23.07, altså 3 timer senere, fra Finansdepartementet, altså statssekretæren der, om at vi har gjort noen nye beregninger, så viser at vi trenger egentlig ikke disse 10 milliardene, vi trenger bare 1 milliard. Og så ble det frigjort 9 milliarder kroner, som ingen har husket at stod der, som bare da kan brukes til helt andre ting. What? Yes. Men hallo, dette må jo... Har du allerede innarbeidet dette i Venstres budsjettalternativ? Nei, det har jeg ikke. For dette er jo 9 milliarder, og du bare kan strø ut på det der fergedritet ditt. Og Nei, det er jo det det ikke er. Fordi min kritikk av dette her, og det er fleste andre sin kritikk av dette her, det er at dette er jo nettopp ikke penger. Du bare strø ut til fergedrift og barnetrygd og SFO og andre ting som er varige utgiftsøkninger. Ja, det er sant, for det er engangspenger. Dette er engangspenger. Så du bruker liksom engangspenger til å finansiere ramme, ting som burde være rammeøkninger? Til å finansiere hele budsjettenheten. Ja, det går jo ikke. Altså, det er jo som om du, det er som om du går og ser på leilighet, og så tar du, vet du hva, jeg tar og legger denne sjukt dyre leiligheten med kjempedyr leie hver måned, og så tar jeg alle pengene jeg har på sparekonto, for da har jeg betalt første månedsavdraget. Sånn. Mm. Ja, det har du gjort. Men du må betale for den leiligheten måneden etterpå også. Mm. Nei, det tar vi da, er liksom holdningen. Senterpartiet sin parlamentariske leder, Marit Arnstad, hun sa i budsjettdebatten, når jeg kritiserte deg for dette her, at ja, men altså 2025-budsjettet, det er ikke det vi diskuterer nå. Jeg vil ikke bekymre meg for det. Nå er det 2024-budsjettet. Men det er jo all grunn til å bekymre seg for det, for det de nå gjør er at nå skrur de opp utgiftene på varige ting, og ikke bare varige ting. De skrur opp utgiften på varige utgifter stort sett med det en kaller halvtårseffekt, ikke sant? For det betyr at du iverksetter tiltaket fra type 1. juli, og det er det regjeringen gjør med økt uføretrygd og økt arbeidsavklaringspenger og billigere barnehage. Mm. Men det kommer ikke til å kutte det neste år, og da er det helårseffekt, for da må det jo gjelde for 1. januar. Ja, det er dobbelt så dyrt. Så det er dobbelt så dyrt. Men dette her kommer jo, altså dette her er jo et sånt kjempeproblem for, nå bare for å være litt sånn fremme Oslos interesser, men egentlig alle kommuner kan jo dette bli et ganske stort problem for. Ja. Fordi for eksempel dette med utvidelse av gratis aktivitetsskole, ikke sant? Det at det er finansiert med engangspenger, det er jo ikke sånn at da må jo kommunene finne andre finansieringskilder potensielt til neste år til det hvis det ikke fortsetter å komme tilskudd fra staten til det, sånn at dette høres ikke ut som en god strategi. Nei, og det som er litt spesielt med dette her, det er eller for å se på en annen måte, det som vi får som svar fra de rødgrønne, det er jo at dette er ikke noe nytt, dette gjør en i stort sett alle budsjett og alle budsjettforlik, finner noen engangspenger og så er det med. Og det er sånn, ja, det er delvis riktig. Det skjer det at du i budsjettforlik, også som vi har vært med på, så er det noe økt utbytte fra et selskap eller noe sånt. Men det som er nytt er dimensjonene på det, for det er så ekstremt masse penger. Ikke sant? Altså, finner du liksom 500 millioner en plass, ok, så det går noe inn i sluket liksom. Men 9 milliarder, det er jo hele budsjettforliket. Mm. Så det er rett og slett mye vanskeligere å stokke dette om året etterpå, særlig hvis du legger til at allerede så er jo store deler av budsjettet finansiert ved en midlertidig skatt, som jeg kaller det i alle fall. Ja, den der arbeidsgiveravgiften. Ekstra arbeidsgiveravgiften, som regjeringen iherdig påstår at jeg skal fase ut. Den er 10 milliarder. Så da har du plutselig et hål i budsjettet ditt på 19 milliarder. Og det er sånn, og jeg skjønner at ikke alle henger med på det. Jeg får helt angst av å tenke på det. Ja, og selv om et statsbudsjett er stort, dette er mye penger også på Stortinget. Altså. Dette er ikke ingenting. Så det er veldig vanskelig. Det andre som jeg vil si her, som er litt mer for deg konstitusjonelt interesserte kanskje, men det er, og dette jeg utfordrer regjeringen på. På fredagen, altså fredagen forrige veke, så kom regjeringen med det et nysaldert budsjett for 2023. Det er liksom det er tre budsjettdokument i løpet av et år. Det er statsbudsjettet, som er behandlet, mest diskusjon om det.
Så det revidert nasjonalbudsjett som kommer på våren, da reviderer du utifra behov som har oppstått, stor politisk runde. Og det siste det som heter nysalderinger. Det en sak som kommer fra regjeringen i desember, altså rett for årsskiftet, så bare skal være en sånn teknisk justering, som sånn, her ser vi at det har vært mindre forbruk, her ser vi at det har vært overforbruk, og så justerer en litt slik at det skal stemme best mulig. I den nysalderingen så sier regjeringen ingenting om at det ikke er behov for disse 9 milliarderne i risikostøtte, eller tapsavsetning da, til disse prosjekter i eksportfinans. For det pengene lå inn i hvert budsjett siden 2020. Da sier regjeringen ingenting om at det ikke er behov for de pengene. Så går det 24 timer, og så får en plutselig beskjed om at nei, det trengs ikke 9 milliarder likevel. Og det store spørsmålet da, og som jeg stilte finansministeren i debatten, det er hva i all verden skjedde i offshore-markedet mellom fredag formiddag og lørdag kveld? Ingenting som jeg kan komme på. Så det som da er min hypotese, det er jo at dette er jo Finansdepartementet visst om. Men Finansdepartementet har jo en opplysningsplikt overfor Stortinget. Ja, selvfølgelig. For det, altså, selv om dette er engangspenger, altså, selv om dette er engangspenger, yes, så hadde det jo vært høyst interessant for deg å vite at det her ligger det 9 milliarder i statsbudsjettet det ikke er behov for. Absolutt. Det kan jo tenkes, altså det går jo an å bruke engangspenger på engangstiltak for eksempel, ja. Og det kunne vært interessant når du lagde ditt alternative budsjett for Venstre. Absolutt. Du kan bruke det til bygg og samferdselsprosjekt og andre ting som er som engangsutgifter. Men det har en sånn alvorlig dimensjon, for at du kan ikke sitte i regjeringen og holde tilbake informasjon fra Stortinget om at tall i budsjettet egentlig ikke stemmer. Nei. Så jeg stilte jo Vedum spørsmål om det i finansdebatten, og bare flirte det vekk. Nå har jeg stilt han et skriftlig spørsmål, og jeg er spent på å se hva de svarer på dette her. Nei. Fordi i den nye salderingen, altså det budsjettdokumentet som kom dagen før vi fikk vite om dette greiene her, så foreslår regjeringen å øke oljepengebruken. De skal bruke masse mer penger på sykehus og politi og Investinor. Og da kunne dere brukt disse engangspengene da, for eksempel da, til å dekke opp dette problemet i 2023, men det har ikke de gjort. Så ja, vi får se hva de svarer. Ja, ja. Men summen av dette her da, med mindre det skjer til en mirakel, er jo at regjeringen blir nødt til å øke oljepengebruken ganske kraftig i 2025-budgjettet, hvis jeg ikke vil kutte ganske kraftig, der ordningene de nå har forsterket. Så det er den store liksom, budsjettdebatten da, etter at enigheten kom. Jeg innser at dette er kanskje for de mest spesielt interesserte, men det er egentlig ganske viktig altså, fordi at Norge er det landet i hele Vesten nå som bruker størst andel av BNP på offentlig sektor. Oljepengebruken har økt med 93 milliarder på ett år, og det er denne typen sånn lettvinthet som gjør at det fort kan eskalere ut av kontroll, egentlig. Mm. Men når er det dette skal behandles i Stortinget egentlig? Nei, dette er faktisk vedtatt. Åja? Ja, på mandag så vedtok vi rammene for budsjettet, så budsjettforliket, ja, ja. Så dette illustrerer litt... Det er allerede vedtatt, jeg har ikke fått på meg det. Nei, og det illustrerer litt av problemet med at den kommer ting rett før du fatter vedtaket da. Ikke sant? Altså at det er fullt fristende, så hadde du min start en veke med offentlig debatt før du skulle vedta dette her. Nå kom det med det dagen før det ble vedtatt. Ja. Så det illustrerer litt av grunnen til at du har fristet. Men nei, det er vedtatt. Rett og slett. Så sånn er det. En annen ting som har vært en del styr om denne veka, som nå straks er vedtatt, det er havbunnsmineralenheten. Ja, altså det greiene her har vi jo snakket litt om tidligere, men minn meg på hva som skjer. Altså, det er sånn, det er et annet land i verden som driver og utvinner mineraler fra havbunnen. Det er ekstremt skadelig for natur, holdt jeg på å si, liv under vann. Og dette skal Norge begynne med for å tjene noen penger, sant? Det er basically det som skjer. Det andre landet er noe sånn, det er, ja, det er Nicaragua. Nei, det er verre enn det, vet du. Det er en sånn, verre og ikke, det får noen folk vurdere, men det er en sånn, det er en sånn, sånn stillehavsnasjon, en av disse øystaterne, som jeg ikke husker hva heter, ja, som er litt offensiv på dette her. Ja. Og så er det Kina, oh, ja, som dominerer verdikjederne, for å si det sånn. Jeg er litt usikker på hvor mye det er satt i gang med, men det er liksom, det er veldig ambisjoner for havbunnsmineraler, også er det Norge. Og ja, jeg er jo enig i fremstillingen, det er det som jeg vil legge til, at vi vet ikke at det vil få veldig negative konsekvenser for miljøet å gjøre dette her, men det er jo grunnen til at et samlet forskningsmiljø i Norge og internasjonalt sier, her må vi vente. Ja, ikke gjøre det. Hold igjen, føre vår prinsippet, fordi at altså dette her er området vi vet mindre om enn vi vet om overflater på månen. Altså litt enkelt sagt. Havdjup på mange tusen meter er ikke utforsket.
og i alle fall ikke kartlagt sånn biologisk. Så de økosystemer som finnes der nede i mørket, vet vi ekstremt lite om. Og så kan man jo spørre seg, ja, hva er da problemet med å liksom drive med gruvedrift der nede? Og da, vi vet, altså det er ikke sikkert at det blir et problem. Kanskje går det bra, men det er sykt høy risiko. Altså, risikoen vi begynner å forringe disse kompliserte økosystemene i havet er veldig, veldig stor. For her henger jo alt sammen med alt, ikke sant? Fra det minste plankton til den største kval. Og en del tenker nok at gruvedrift på havbunnen, er ikke det bare å ta liksom en sånn... Jeg tror kanskje jeg tenker litt sånn på oljeutvinning, at du tar et borr, ikke sant? Og borrer det ned, trenger ikke være så stort, og så graver du ut mineraler der. Men det er jo ikke realiteten. Du må tenke på det mer som de gruveprosjekter du ser på land. Mm. For det er jo det det er. Så det du gjør er at du tar enormt maskineri, som er mange ganger en størrelsen av et hus, og så harver du over og graver opp hele bunnen, sånn enorme krater, og prøver å få ut mineraler. Så det du gjør er i praksis å utslette alt liv i hele det området. Det er jo det som kommer til å skje. Mm. Er det i seg selv et kjempeproblem? Nei, svaret er, vi vet det ikke helt. Og det er derfor liksom, havpanelet, Miljødirektoratet, forskere, og de fleste nabolandene våre, at, og EU, sa at det her må en holde igjen med, før vi vet litt mer. Mm. Det regjeringen, sammen med Høyre og FRP, det var de som var enige på Stortinget denne veka, det er gullkoalisjonen sin, sier det at ja, vi er enige at vi ikke vet så veldig masse, derfor må vi sette i gang, så, så lærer vi mer. Og dette er jo på liksom noen av de mest sårbare havområdene som vi har, Arktis, og det er mot alle vitenskapelige råd. Jeg bare skjønner ikke, det er sånn, hvorfor må vi gjøre dette nå? Hva er det liksom, er det å bygge ny industri, er det bare det? Jeg tror det er dels ny industri, og så er det jo det helt reelle behovet for å få tak i mer mineraler. Altså det er jo, det er klart det er et størst behov, og veldig mange er opptatt av at Vesten må frigjøre seg disse verdikjedene som Kina i stor grad kontrollerer i dag. Ja, selvfølgelig. Og det er selvfølgelig sikkert at veldig mange verdifulle mineraler som vi trenger til batteriproduksjon og andre ting i det grønne skiftet, der dominerer en del land utvinninger, ikke sant? Kongo, Kina, en del sentralasiatiske land. Og det er selvfølgelig risikofylt å være avhengig av deg. Men, så jeg kan på en måte forstå den greia. Samtidig så er det en annen side ved dette her, som gjør at jeg mener at det argumentet kan du egentlig snu på høyde. Og det er at det landet som står fremst i skoen, klare til å dominere en eventuell internasjonal havmineralindustri, det er Kina. Mm. De driver massiv lobbyvirksomhet for å åpne opp internasjonale farvann og andre områder for havbunnsmineralutvinning. De dominerer verdikjedene for utstyr og produksjon og teknikk og så videre. Og når regjeringen fikk spørsmålet denne veka om vil kinesiske aktører få slippe til på norsk sokkel, så klarte de ikke å svare på det. Så jeg, det er litt scary. Jeg er jaggu ikke sikker på om den beste måten å demme opp for Kina på er å gjøre det de egentlig vil når det gjelder dine næringer her. Så etter mitt syn er nok det her litt sånn misforstått i dette stormaktsspillet, sett for en del aktører i Norges side da. Så vil jeg jo si, hvis det var en kritisk journalist som satt overfor meg, og ikke min gode kollega Kristian Mørkøen, så tipper jeg at vedkommende ville spurt meg, men hvordan skal en finne mineraler da? Ikke sant? Ja. Og det er jo altså, jeg kan være en hardslående journalist, jeg. Sveinung Rotevatn, hvordan skal en finne mineraler da? Nei, og det vanskelige svaret på det er jo at... jeg tror en må, frem til en vet mer om havbunnen, ha mer mineralutvinning på land. Og det kan jo også være krevende for en del av oss som er opptatt av miljø. Mm. For det er et prosjekt som har negative miljøkonsekvenser. Absolutt. Dagbrudd og masse økosystem som blir påvirket av det også. Så man selvfølgelig ser hvert prosjekt for seg, men du kan i hvert fall ikke ha en sånn absolutt holdning mot det, mener jeg. Så det å drive mineralvirksomhet på land er jo det en må gjøre, tror jeg. Og så kanskje man har større toleranse i Vesten for at den gjør det, enn at den outsourcer det til en rekke halvautoritære stater i det globale sør, der forholdet er veldig dårlige, og der en ikke har kontroll på det som skjer. Mm. Mm. Men dette er jo sånn type spørsmål som er vanskelige for miljøvernere, da, fordi at på samme måte som det ikke finnes konfliktfri energi, så finnes det jo ikke konfliktfri mineralvirksomhet. Nei, selvfølgelig. Det går alt ikke. Alt har en konsekvens. Det har det. Men dette her har potensielt den verste konsekvensen av alle. Mm. I alle fall vet vi ikke sikkert at det ikke stemmer. Så det å få mer førevar kunnskap rundt dette her, tror jeg er helt avgjørende. Mm.
Det siste jeg tenkte vi skulle snakke om, og nå ser det ut som det blir meg og deg for fru Thomsen. Ja, altså hun kommer jo bare ikke. Hun tydeligvis i full gang med skarpe kanskje kommentarer om NSM. Kanskje det hun som er den nye sjefen i Nasjonal Sikkerhetsmyndighet, at hun måtte hive seg rundt, kanskje, begynne en ny jobb. Mulig, mulig. Nei, det siste vi skal innom, Kristin, det de heimbane. Ja, det pizzaen på UiO? Det pizzaen på UiO. Det sant? Ja. Yes! Men det bare fordi du har meldt inn til meg at du vil snakke om pizzaen på UiO, men jeg har ikke lest hva det handler om, så nei. Da tar vi det fra det djupe, mørke havet til de lyse høyder på Blindern. Ja. Nei, altså det som har skjedd er jo at Universitetet i Oslo har fått seg en sånn strategi for bærekraftig mat, og det er kjempebra, og målet er jo selvfølgelig å redusere klimaavtrykket for maten de kjøper alltid på seg, eller kjøper mer plantebasert da. Sånn at 50% tror jeg det, av alle måltider må som de får catera inn til universitetet, en selvfølgelig stor innkjøper og sånn, må bestå av frukt og grønt. Men dette innebærer også at det ikke lenger er lov å bestille pizza. Så nå er det pizzanekt på Universitetet i Oslo, og det har jeg bare lyst til å si at jeg så denne saken, og så ble jeg litt sånn oppgitt, fordi at hvis folk ikke tror at pizza kan være bærekraftig, så har de misforstått. Pizza kan være så mangt, ja. Sveinung. Og jeg føler her at de har liksom låst seg inn i at liksom det må være sånn heavy heaven fra Peppes. Det er selvfølgelig ikke en bærekraftig pizza, men det går an å lage bærekraftig pizza. Du kan for eksempel lage en pizza av skikkelig grovt mjøl, strø litt rotfrukte på, litt sill, og så er den både sunn og god. Ja, men det minner meg faktisk på en ting som jeg tenkte på vei bort hit, fordi at det så begynte jeg å tenke sånn, pizza, sant? Ok, det er mye mel, sant? Korn, er det grønnsak? Er korn grønnsak? Dette er et ekte spørsmål. Nei, jeg tror korn er korn. Jeg tror det er en egen kategori. Ja, men det er jo i hvert fall ikke kjøtt. Nei. På en måte, så, liksom... Hæ? Korn er jo... Er korn bærekraftig? Kan du svare meg på dette? Ja, det er vel det. Ja, da ser du. Hva er pizza? Stort sett korn. Altså, jeg kan ingenting om kosthold annet enn det jeg lærte på barneskolen om kosthold. Og da lærte jeg at sånn grove kornsorter, det er sunt. Så da antar jeg at det fortsatt er sunt. Ja, og bærekraftig. Fordi det vokser jo, ja. Liksom. Ja. Og er fornybart og sånn. Ja. Så dette er egentlig bare en shout-out til Universitetet i Oslo for å si, ikke ha et snevert syn på pizza. Husk at pizza kan også bestå av 50% grønnsaker. I hvert fall hvis korn regnes som grønnsak. Og tomatsaus, altså... Tomat er hvertfall en grønnsak. Sky's the limit, exakt. Med mindre det er frukt eller frø. Jeg tror kanskje det er bær. Ja, det er... fy fader, sånn der han er... banan er bær, hold kjeft. Ja. Jeg blir drittlig. Ja, det der er så provoserende at... ja, altså, jeg skjønner at det er sånn botanisk klassifisering egentlig er viktig og sånn, men det er jo ikke viktig for folk. Nei. Hvis jeg sier at banan er en frukt, så har det ingen konsekvenser for ditt liv. Nei, jeg er ikke botaniker, på en måte. Ok, gå inn i helga med god samvittighet og et helgepizza, folkens. Absolutt. Så lenge det ikke er alt for masse rødt kjøtt på den, så legger vi til grunn av at dette her er bærekraftig og sunt. Absolutt. Og så, vi må si en ting på slutten. Fordi at på søndag, så blir det jo avgjort hvem som blir det siste laget som får spille Eliteserien neste år. Vålerenga havner jo på kvalikkamp. Ved kvalikplass og skal spille mot andre kamp mot Kristiansund. De går inn med en 2-0 fra onsdag. Sandefjord berger plassen i år igjen, så jeg er fornøyd. Men har du tro på at Vålerenga klarer å holde seg oppe? Jeg forstår først og fremst ikke hvorfor han driver å spille fotball i dette landet her, når det er 10 minus ute, og altså, det snør og det tele i jorda. Jeg er helt enig i at Eliteserien må være ferdig før desember, det er jeg helt enig i. Ja, makerne, altså. Og den cupfinalen er bare å flytte til våren. Okay, men nå er du litt kontroversiell. Den kan være i november. Nei, dette tror jeg har fått støtte av for et eller annet utvalg i NFF, faktisk, så vidt jeg fikk med meg. Ja, det er masse rare utvalg i NFF da. Ja, men nå må en slutte. Gå på ski om vinteren og spille fotball om sommeren, og slutt å spille fotball på kunstgras om vinteren, og slutt å gå på rulleski om sommeren. Det er min faste holdning til dette. Vet du hva? Jeg liker hvor myndig du er i dag. Ja, i sånne spørsmål så har jeg veldig sterke oppfatninger. Ok, nei, men greit. Spis pizza. Great. Yes, du har hørt på Sikkerhetskilde i Venstre minus Ingvild. Yes. Kjem sikkert sterkere tilbake hun. Vi takker for oss. Ha det fint. Ha det.